der i Sintra. Jeg tror ikke å dra på trekkesjonen på alle andre steder. Nei. Det er mye mat. Så vi litt sånn at alle skulle på stedet. Ja, alle skulle gjøre det. Jeg tror ikke jeg lagt ut. Jeg tror ikke jeg lagt ut en ting, fordi det ble så mye. Jeg tror ikke alle. Det litt i håndkanten. Kom igjen, Sverdvik! Du får bare gjøre som du synes. Hvis jeg møter deg på åpne rette, så får jeg en annen beskjed, så gjør jeg ikke mer. Men det takker meg. Så du bare gjør det. Følg opp! Du lager noe! Pass på tårene da. Ja, det du, vi tappte 6-2, men jeg ble forbannet. Nå skal jeg vinne, tenkte jeg. Jeg var lei av å tape. Og jeg, Espen, i går, spilte mot Per og Jurian. Tappte vi 6-1 i første. Ja. Tore ble sliten, så kanskje jeg tror. Men de slo jo bokkepanen, vet du. Det var jo nært så... Passing! Kom igjen, Gabriel! Bra, Gabriel! Ikke gi deg! Kom igjen! Bra! Skikkelig fiks og reparer. Kom igjen! Men det er jo bare et fint som kjent. Jeg fikk en liten ryd. Er du kanskje også sånn der? Så enkelt var det. Jeg kjente det var ikke lurt. Men jeg kunne ikke sitte på skreven der heller. Du filmer og legger ut på den. Referat fra kampen, nå må du liksom kommentere litt. Og... Jeg er jo ikke din venn, det skjønner jeg, men... Jeg er ikke helt vant til å fylle kampen. Jeg legger ut en skrive tilleggsfører. Ja. Nei, Isak, ikke legger det vi gir på! Kom igjen! Bra, Tobias! Kom igjen, Isak! Kom da, kom da, kom! Bra, kom! Isak, ikke bli til damme foran den første sånn her! Kjør ting i den høytre. Ja, for nå har du jo lagt oss til. Ja, ja. Ikke så godt. Ja, men det er noe annet høyre. Er det vanlig? Ja. Den har kanskje et forskjellig farge fra hva laget her. Oi, må du... Gabriel, pass på bak da. Pass på bak, Gabriel. Kom igjen, Magnus. Kom igjen, Felix. Bra, Felix, kom igjen. Kom igjen. Gabriel, er din. Kom igjen, Gabriel, er din. Den er din igjen. Gabriel. Kom igjen, Felix. Bra. Pass på mannen, Gabriel. Ja.
Ja, men jeg ser på Linus nå, fordi alle skal tilbakeover. Kom igjen, Felix! Kom igjen, Gabriel! Bra! Bra. Kom igjen, Felix! Kom på! Kom igjen, Felix! Kom igjen, Felix! Bra! Bra. Kom igjen, Gabriel, den står ut. Spillbare nå! Hei, hei! Hei! Hallo! Her skjer! Det er stille for dere. Skal jeg legge på det publikum? Ja. Er ikke det de gjør nå? Jeg tar av lyden, jeg ser. Isak! Han er eldste mann, han var kjempegammel før han skjønte hva dette var. Kom igjen, Isak! Ja! Men det er bare når du sitter bak i hagen og svetter, og så kommer den med en sånn fling-fling tomp, så er det faktisk veldig frittende. Fint, da. Takk. Må slå opp den, så gjør du ut på kittet. Nei, vent til du kranner den. Så du filmer den. Er du sliten? Hei, Rafa! Det er der du nå. Jeg skjønner det. Her har vi fin plass. Så da bare... Sånn er det. Hva er det for noe? Tyrkisk pepper. Det vet jeg ikke. Kom igjen, Lukas! Bra! Bra, Linus! Vi må bare få litt spenning i kappen. Kom igjen, Linus, presse! Har Jonas vært inne på? Nei. Kom igjen, Tobias! Etter å ringe ham, vet du. Bra, Lukas! Bra! Kjør, Linus! Er det Henus som er på den, eller? Ja. Jeg vil ha det. Jeg orker ikke det. Nei, da blir Linus spillbar! Kom igjen, Gabriel! Skal vi se om Jonas kommer? Men Gabriel, gå inn igjen! Det er 0-0. Kom igjen, få i! Bra! Det er 0-0. Dekk mannen nå, Felix! Det vet jeg ikke. Det er vel klassen over han, Jonas, da? Her nede. Er det 6. klasse? Følg, Felix! 7. ja. En klasse går Jonas i. 6. Kom igjen, Sørvik! Kom igjen! Kom igjen, Magnus! Kom på! Opp i Isak! Kom igjen da! Kom igjen! Det er bra spill! Kom igjen, Felix, gå etter den! Bra, Hadde! Kom igjen, Isak, ikke gi det! Ikke gi det! Følg Lukas opp ned! Følg Lukas! Ja, bra!
Åpne, du må være med oppover. Bra. Oi, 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 kom igjen. Her kom hei, Jonas, ja. Og så har han to streker bak ved ryggen. To etter. En og en, ja. Det er 11, det vet du. Veldig bra. Åpne. Ja, fin passningsspill. Thank you. Bak deg.
Vinner det. Ha, klarte du å få vinner der? Oi, oi, oi. Synes du du er litt svett? Igjen. Men Isak, skyt da! Ja. Nummer 6, ja. Jeg ser ikke nummeret inne i høvet. Jeg ber deg komme hjem. Gå litt etter han Julius-Henke. Ja. Gjør du det, Linus? Gjør du det, Linus? Bra, Lukas! Fint spill! Kom igjen, Linus! Sånn, ja! Magnus! Kom igjen, Lukas! Kan ikke bare dra ut slangen? Lydretten første gang jeg spiller kom. Liksom først i beinet til samme barn. Kom igjen, Svartvik! Kom igjen, Gabriel! Kom igjen, Oliver! Bra! Bra! Se oppover! Der ja, og så løper vi i vei. Åh, syv! Og 11 og 16. 16 og 16.
Bra det! Bra, Iver! Kjempebra! Magnus! Du var med hjemme. Kom igjen, Gabriel! Bra! Så heldig han er, han trener, han har trenere som står rett siden av. Ja. Jeg kjente ikke Oliver igjen, da kom han. Jeg tror ikke det er noe for en av dine karnefinner. Jeg skal ned i pausen, så han skal kjøpe. Skal vi gå og ta sammen? Hva var det vi snakket om? Oi, det var feil. Skal du få noe å drikke? Åh! Ja! Kjøp en iseske med noen saftis eller et eller annet sammen. Skal du ha? Damen, når det er corner der borte, da kan dere sende hilsen hjem. Da kommer dere med, vet du. Ja, nei, men det var fint, det. Det går så bra. Kom igjen! Er det siden nå, når jeg skal tjene nå? Alle klarer seg uten å drikke på førsten, men jeg kjenner jo gjengen, det går ikke. Og det... Ja, det var jo mange som var utlaget allerede på banen. Ja, ja, så det er... Må ikke nevne noen navn av dere. Nei. Ja, du, ja, du, ja, det er ting. Anette skulle være sånn vakt. Ja, hold stilling. Ja, gå foran da. Det vet vi neste gang. Ring Anette, så skal du være sånn vakt. Kjører ikke, ikke så langt. Ta sånn alt. Kommer med, Tobias. Ja. Kommer blåse. Kommer pillen ned i halsen. Ja, bare ja. Oppi halsen i nesa. Ja. Så blåser.
Ja. Bra, Lukas! Bra, du! Kom opp der bort, der, Linus! Bare to til minne. På siden! Kom igjen, Gabriel, opp igjen! Kom igjen, Lukas! Bra, Oliver, bra, Lukas! Kom igjen, så er det ikke på ballen! Ja, han eksen hennes da. Det blir jo litt hvis jeg ikke har lysvåret og grenser meg i høyde. Må bruke noe hvis jeg skal ha det. Arne Kristian heter det. Trekk inn, Linus! Oliver, langt ut! Det var den siste jeg gjorde spørsmål. Jeg solgte den andre, den kledde jeg. Kom igjen, Gabriel! Linus, du er på siden! Også på siden! På siden, Gabriel! Langs linja! Gabriel! Bra, Gabriel! Bra! Hvordan spiller du før? Rop etter den da! Kom igjen, Gabriel! Det er din! Kom igjen, Jim! Kom igjen, Gabriel! Kom igjen, Gabriel! Kom igjen, Felix! Kom på! Opp igjen, Gabriel! Kom igjen! Gå ned! Jeg vil legge bak, Gabriel! Kom der! Flott, Gabriel! Kom igjen, Gabriel! Opp igjen! Gjenn din! Bra! Bra, Oliver! Kom igjen, Jonas! Bra, Oliver! Kom igjen, Gabriel! Kom igjen! Bra! Kom igjen, Linus, også nedover! Føre ballen nedover! Kom igjen, gå i, Gabriel, gå i, gå i! Kom igjen, Felix! Pushe, pushe! Opp i, Gabriel! Bra! Lukas! Bra, Svelvik! Kom
Ja, han er 12 år. Han er Mikkeby nå. Han firer ned den. Han er Mikkeby Gabriel der nå. Han er den største på banen. Til og med Tobias blir jo liten. Oi! Oi! Kul! Kom igjen, Isak! Ta med deg! Ta med deg! Kom igjen, Linus! Bra, slå vidt. Ta bra, kom igjen! Kom igjen, bra! Bra! Kom igjen! Bra! Bra, Gabriel! Og så foran! Kom igjen, Linus! Å, det er bra, spill! Bra! Bra, Gabriel! Kom igjen, Lukas! Bra, Isak! Kom igjen, Gabriel! Kom igjen, Gabriel! Kom igjen! Bra, bra! Hjelp, Gabriel! Ja, tett inn i midten her, ned på siden her. Kom igjen, Gabriel! Kom igjen, pushe! Ja, ja, ja. Vem opp da! Bra! Oi! Der er mål! Ja, å! Kom igjen, Gabriel! Gabriel! Bra, da! Bra! Bra, Lukas! Bra, Iver! Kom igjen, Gabriel! Kom igjen, Gabriel! Jakten igjen! Jakten, Gabriel! Bra! Kom igjen, Isak! Skytte! Ja, bra! Hei, Elias! Hei, kjekke Vesterberg! Takk skal du ha, den kjente. Flott! Kom igjen, Linus! Kom igjen, ta med deg! Bra! Bra, Linus! Bra jobba! Ja, han er god, han vet jeg. Kjøler han i hodet. Kom igjen, Svelvik! Kom igjen, Linus, oppover! Nei, men du vet det! Kom igjen, Adne! Kom igjen, Gabriel! Kom igjen, Svelvik!
Men Gabriel, foran! Bra, Gabriel! Kom igjen, igjen, Gabriel, er din! Skal du være med, hente? Kom igjen, Gabriel! Inn! Bra! Kom igjen, Linus! Kom igjen! Ja. Kom igjen, Gina! Kom igjen, det er bra, Linus! Oppi! Bra! Ja, bra det! Det er langt igjen til banen til corner da. Ja. Sånn joggetyp. Han bruker det som han ikke bruker. Det er ikke hvis jeg har det, hvis jeg ikke bruker det. Han må jo tørre å bruke det. Det var liksom det. Han bommer. Det er stor forskjell fra i fjor, dette. Ja. Noen kan det. Så tørte han å gå. Så ikke det. Andre kan også ha en kukke. Så det betyr at du kan det noe bedre. Bare push. Ja, hvis du vil, ja. Ja. Da vil du ikke med. Den er bra, Gabriel! Det var en kjempekorner! Kom igjen, følg med, Gabriel! Følg med. Ro ned. Ro ned. Kom igjen, Gabriel! Kom igjen! Bra, Gabriel! Bra, Gabriel! Slå videre! Ok, hjem inn, Gabriel. Kjempebra! Gabriel, litt tilbake igjen nå. Gabriel! Litt for høyt, men litt tilbake nå. Fryser du? Nei, jeg sier det ikke laget, så vet jeg hva det er. Kom igjen, Sverbe! Gabriel, litt hjem igjen. Kom igjen, Felix! Hjem igjen, Gabriel! Gabriel, pass deg bak. Pass deg bak. Gabriel, du må holde lenger bak nå. Lenger bak. Kom igjen, Adna. Kom igjen, Linus. Jobbe. Se forskjell på Gabriel og Elvarn. Det er en lille gutt, hele henne halvann. Du skytter og ser ut. Ja, ja, ja. Neida, men Gabriel han er litt lik, det er liten og spe, sånn som det, ikke sant? Det er litt sånn, du ser ofte hvordan pappa og mamma er, og det blir... Det er ikke så kjempestore du, Andreas, heller da, som... Det er ikke noe 1,80-1,90. Det er veldig tjukke, da, som... Ja, du er 1,66. Er det? Ja, for jeg er 1,72, og det er kanskje like høy som meg. Nå får du ikke spørre om det er vekt, da. Ja, mye veier da, dette, egentlig. Jeg skal feste mikrofonen på den etterpå. Kommer du på trivselssiden, eller? Trivselssiden, ja. Jeg er medlem der, du kan se etterpå. Da kan du gå inn og redigere. Artig å høre på dere. Kom igjen, Gabriel! Nå må du jobbe hjem igjen! Kom igjen, Gabriel! Ut nå! Gå i, da! Gå i, oppi! Bra, Lukas!
Jeg bare glemmer alltid om det Moen eller Heno, så kan vi bare til skylde på. Ja, men det jo seriøst. Jeg var på trening i 6 så jeg sa, kom ut da! Bra! Men du kan jo skulle ta til å flyke på det. Bra! Kom igjen! Bra! Det var min da! Okay. Gå på, Felix! Kom igjen, Felix! Ikke gi deg! Jobbe på han! Kom igjen, Felix! Oppi! Bra! Ikke gi deg! Kom igjen! Bra, Felix! Bra! Følg med nå, Gabriel! Kom igjen, Gabriel! Bra! Kom igjen! Kom igjen! Bra! Hjem igjen da, Felix! Bra spill! Kjør nå! Sånn ja. Åh, bra spill! Gabriel, bra! Kom igjen! Oppi! Før deg, Ben! Nå skal dere kjøpe is nå. Hva er det, vet du? Ja, den er rett og slett der, men... Nå er det kjøpe is nå. Den har jo fått stoppet. Dette var pillealarmen. Åh! Gammel dame. Falsk alarm. Nå har det gått 8 minutter. Jeg vet ikke hva det skal være. Halv? Ja, det var, var den. Du kan nå stå til å telle hvor mange spillere som er her, og så er det to folk som er her. Og så er det trenere. Bra, Even! Bra! Kom igjen! Kom igjen, Jonas! Opp og vær! Bra! Ja, det er Jonas. Det er fortsatt 4, ikke? Thank you.
framover. Dommer. Jeg har stått i mål for Aske, så står det mål der og spiller ut. Ja, ikke sant. Vi fikk vi for han egentlig, Andersen. Det er du som er kasserer. Ja, nei. To pakker med alle på. Ja, vi forhandler enda. Du gjør det ikke i mål enda, da. Det er sånn at jeg fikk en stor. En stor, det er det. Tenk bare på deg selv, da. Det har vært mer enn det. Mye mer enn det. Men far, jeg vil låne telefonen din. Nei, ikke nå. Tom på strøm. Kom igjen, Jonas, kom igjen, kjør da! Ja, åh! Men Tobias, opp i mannen! Kom igjen, Sverdvik! Kom igjen, Linus, ikke gi deg! Kom igjen, Even! Kom igjen, Even! Kom igjen! Åh, oh, bra det! Din vinner! Bra forsøk! Bra det! Kom igjen, Linus! Fart! Bra, Lukas! Kom igjen! Kom igjen, Linus! Sånn, ja! Skyt da! Eller litt sånn. Bare opp igjen, hjelper ikke. Bare bite tenna sammen. Og... Kom igjen, Even! Kom igjen! Kom igjen, Even! Oppi, Isak! Oppi! Bra, Isak! Kom igjen, Isak! Bra! Ja. Tobias, kom igjen! Thank you.
Jonas lukter han. Han må ha det etter meg, tror jeg. Ja. Har Jonas har skått tre av de fem? I hvert fall to. Vi får se på replayen etterpå. Ja. Ja, der er to på andre. Jeg tror det er to. Ja, det er helt sikkert riktig. Ja, helt sikkert riktig. 4 igjen, ikke det? 5. Det er 5, da. Ja. Fokus, fokus, ja. Flott. Kom igjen, Isak! Ja. Og kom igjen! Jonas er med! Hallig! Kom igjen! Bra jobba! Bra! Bra redning, vet du, Agnes. Var det målet, Per? Ja! Bra, det er 2-1 målet. Ja. Nei, det var en annen som skåret i stad, tror jeg. Jeg tror en av de yngre teknikerne var yngre, sier jeg. Minen, jeg skulle si. Yngre, det var liksom litt feil, men... Ja, og en av disse her, han i midten, tror jeg han vil si noe om deg nå. Det er ganske bra, han er. 5-2. Er det anstendig, eller da? Ikke ferdig enda. Opp igjen, Gabriel! Det vinner tilbake! Bra! Opp igjen! Her er mål. Nei! Balanser er dere. Ja, det er bra. Kom igjen, Jonas, jakte! Jakte, Jonas! Kom igjen, Isak er med en gang! Bra! Kom igjen, Isak! Kom igjen, Isak! Bra! Står for lenge for at ja. Bra, Gabriel! Kom igjen, Gabriel! Gabriel må. Man trenger altså, for noen ganger så er han helt kjørt, kanskje. Thank you.
Jeg er mer sliten enn dem nå. Neida, det er litt å gå på der. Men du ser nå at vi er litt mer sliten enn akkurat nå, ser du sånn. Følg med Gabriel, bli med nå Gabriel, så får du en! Offside? Er det offside her, han? Jo, det er det. Ja, det er første år. Ja, det er litt å passe på. Ja, ja. Se det. Jeg skulle hatt et kamera der oppe da. Var. Kom igjen, Jeppe! Kom igjen! Kom igjen, Linus, opp og jobbe! Åh, bra, Gabriel. Den var det. Kom igjen, igjen! Skal vi takke den svære, kameraten? Bra, Gabriel! Bra, Even! Kom igjen, Jonas! Den var for slapp. Snik det der oppe. Det gikk fint. Der skåres det mål. Ja, det er bra. Jeg setter meg litt. Gjør det. Jonas har skårt 2. En i hver omgang. Ja da. Det er 5-2, tror jeg. Er det det? Nå tok du den! Jeg prøvde å si det sammen. Nei, jeg har fått kommentarer. Da skjønte hun. Da tok hun. Det tok bare 2 omganger. Det tok 2 omganger. Ja, men det var godt nikken da. Pass på offside, Felix. Ja, bra, ja. Bra! Skyt da! Ja, bra, Linus. Nå. Vi leder 5-3. Ja. De er slitne, vet du. De har ikke spilt så lenge. Jeg er ikke sikker at det blir gysene. Nei, jo. Det er det. Ja. Nå er det han som har litt spilt. Ja, det har vært lenge, men... Ja, da anbefaler vi selv nede på hjørnet på høyre flanke. Ja, gutter, kjempe litt. Kom igjen, Linus! Opp og jobbe! Opp og jobbe! Presse! Ligg på! Kom igjen! Skyt da! Nei, sant! Ja da! Bra, Isak! Det er bedre. Det er 6-3. Første set i tennis. Over. Ja, det var det da. Kom igjen, Sverdvik! Ja da. Startet vi av med, husker du? Kom igjen, Felix! Gå på! Felix! Han er bare spørt 27 minutter til at det er 2x5 og 3 dager ganske lenge. Heng på! Bra, Jonas! Ja, Jonas!
Kom igjen! Må jeg dra her nå, kanskje? Ja, nå må du dra. Skynd deg med. Kom igjen! Ikke så langt ut fra med deg. Og så skal vi prate så høyt. Det går litt dårlig. Det er ikke det beste, men fru Fjensson. Kom igjen, Felix! Kom igjen, Felix! Kom igjen, Jonas! Det er din! Kom igjen, Jonas! Kom igjen, Jonas! Oi. Ja, det går i mål, da. Oi! Nei! Ja, da. Han er med hodet, et hode mindre enn mange av de andre, vet du. Det var min, ja. Ja, det var min, ja. 9 minutter igjen. 9 minutter igjen. Oi! Kom igjen, Jonas! Kom igjen, Jonas! På! Ikke gi det! Bra! Sør, da fikk jeg ikke til Linus. Kom igjen, Jonas! Bra! Ja. Bra, Jonas! Men jeg var litt oppsett opp nå. Hadde vært dem, så jeg hadde protester. Ja, oppsett! Ingen protester. Kom igjen, Selvik! Nå får vi veldig bra! Bra, Lukas! Jeg telte det så langt. Kom igjen, Selvik! Iver, du må opp på mannen din. De er nok litt tunge i beina nå, ja. Bra! De er sliten de andre også, vet du. Ja, da, de er jo likt det, da. Det er fordel. Har han arvet det av deg? Nei, jeg tenker meg deg. Det er rolig. Jeg ser sånn, kruttkjønn. Sånn. Sigrid, med her! Men jeg også, når jeg ser rødt, så går det helt. Det er bare veldig mye. Snart kom på strøm. Det er bra. Det er 8, da. 8-3. Snart er det fra en kuleramme. Hør Linus hva han skal gjøre hjemme, eller? Hørte du ikke han spørte på treneren? Hva skal jeg gjøre? Det er din ball, sånn. Åh, du skulle ha trillet han videre da. Kom igjen! Det er fint, vet du. Få inn. Sparken er bare inne i forhold til hverandre. Det er blitt 8-3 eller 7-3 nå. 8. Det er 8? Ja. Men så er det kuleramme. Åh! Det første målet til Godse så du det mot Haugesund. Det var fint med HV skåret. Bruke blikket. Kom igjen, Felix. Kom igjen, Erin. Den klarer du. Kom igjen, bra. Kom igjen, Linus. Opp og jobbe. Opp.
Der satt den igjen. Og fem mål da? Ja, fire. 9-3. Ja, Isak har vel lagt Linus etter nå. Var det ikke Linus som skårte på frispark? Var det Isak? Det var fire hver, kanskje? Fire hver. Bra debut for Jonas, selv. Kom igjen, Linus! Kom igjen! Bruk kreftene! Å, bra det! Kjenn det! Pass på bak, nå kommer han bak. Kom igjen, Linus, ta med deg opp med brikke. Bra! Ja, det var også det var helt riktig. Jeg står ikke på linja, men den er ganske sikker. Bare vent til vi kommer på bortekamp nå, og så er det sånn med hjemmedømmer der, så bare bak over han etter. Lenger opp båtene. Jeg klarte ikke å finne den. Jobber hardt da. For det. Tenk om ikke jeg er fin i den. Jeg har det sånn da. Men hadde ikke jeg fin i han, så hadde jeg ikke hatt noe. Bra, Lukas! Jeg er litt enig i at det er ikke bra at liksom, pappaer går oppe her og dømmer til egne barn. Det blir litt dumt. De blir såpass store. Nei. Ja, søren, det er ikke å bli kastet til å dømme. Kan man ikke bare, skjønner du? Ta vei, Lukas! Ja, ja. Kom igjen, Anne! Kom igjen, Oppi! Men hvor? Den der er han! Er det? Han! Kom igjen, Linus, ta med deg! Bra! Jeg skjønner etter den. Felix er med! Skal du sitte litt hos meg? Bra, Felix! Bra ting! Du er sliten. Han. 9-3, jeg må ha 3 mål til. Ja, ta med det som står oppe der, da. Bra, Gabriel! Kom igjen, Linus! Kom igjen, så klinker du nå! Nei, så... Bra! Kom igjen, kom igjen! Det er modellen vi kan ha med. Skyt da, Lukas! Du har lært det, du. Kom igjen, Oddne! Slå tilbake, Oddne! Slå tilbake! Så opp, bang! Ikke med hendene! Bra! Til Felix! Felix er med opp, Oddne! Står du da? Nei! Ja, det er bra. Er du ferdig? Ble det noe mål? Nått. Et av bestefar, ja. Åh, da da. Felix nesten putter han, sånn der. Ble det et mål, eller? Det er slutt. Bra, Sarvik! Det var bra. Jeg kan på strøm.